problem? What's your problem? Why are you people so stupid? Cinema or Mari for the win. Why are you people so... Win. Ball. For the win. Yeah. Neste episode av Arne stjeler kamera, og vi skal finne ut hva som skjedde i morgen klokken 23 på Discovery Channel. For the win. I neste episode av Hjelp Arne stjeler kamera, og vi må finne ut hva som skjedde, skjer dette. Hallo, kom igjen, rop. Å nei, Arne stjal kamera, men vi må finne ut hva som skjedde. Ok. Dessverre har vi et lite teknisk problem. Det vil bli ordnet om et øyeblikk. Ok, da blir jeg Sunniva. Å nei! Ok, fint. Å nei! Arne stjal kamera! Nå må vi finne ut hva som skjedde! Jeg har kamera i hånden. Nei, hva tror du skjer? Filmer deg, men jeg stjal kamera, skal finne ut hva som skjedde. Dette skjer i neste episode av Arne stjal kamera og finner ut hva som skjedde. Nei, jeg så folkens. Hæ? Nei, jeg har stjålet kamera og skal finne ut hva som skjedde. Og vi holder på å lese i hel fordi at Arne kastet en lese i hel-bombe over dem. Følg med i neste episode av Arne stjåler kamera om at vi må finne ut hva som skjedde. Klokken 23 på Discovery Channel! For the win! Fuck the win! For the win! Fuck